vi tar en sånn slager som alle liker, og den heter for Sole Mio. Det er fortsatt allsanger, ikke det? Det gikk noe ganske greit, og særlig noen på de her som var makeleise faktisk å synge. Så jeg skal bare hente kassetene sine nå, så noen som tar en vits. Jeg tenker vi tar den her, og så tar vi en til, og så er det offisielt slutt. Og så men det var noe som likte dere noe bedre enn noen annen. Country, var det artig, eller var det mer jodling, eller det kan vi se på når den tid kommer, jeg tror. En skal en stole sitte på, Bjørn? Ellers lyden er fortsatt å høre greit. Ja, men det her er altså selvfølgelig veldig gjerne at dere synger med. Vent til refrenget, kanskje.